Han er en av travsportens unge håpefulle. Sigmund Jakobsen fra Leknes i Lofoten er glad i sitt vakre hjemsted. Veldig fin travbane. Det er ikke mange lokalbaner som er like fine som denne banen. Det er sikkert. Travbanen, ja hele miljøet her, er bygget av fellesskapet og på egen innsats. Jo da, vi har en del dugnader, og for så vidt alt som blir gjort her er jo på dugnadsjobb. Og vi er en fin gjeng her oppe i Lofoten, og er flinke å ta i når vi skal gjøre ting. Og sosialt, det er vi flinke til også. Sigmund har travet som hobby med to hester i trening, Komnes Kristin og Tyrkisk Pepper. To hester som kom fra stallen til bjerketrener Hans Christian Holm. Jeg har jo to hester, og begge hestene er det jo han som har liksom skaffet meg oppover hit. Og vi har en god dialog, jeg og Hans Christian, og stoler på han og hører på råd fra han. Jeg har alltid vært glad i dyr, og med hesten spesielt. Jeg var veldig fascinert ut av de store dyrene. Hvordan er det å drive med travsport her ute? Det er jo så klart, det er jo lange avstander, det er mye kjøring. Men vi har en veldig flott natur og fine treningsforhold. Det er skogsturer og fjellturer. Og det er fint, men så klart det er lange avstander å kjøre. Sigmund har ikke vokst opp med travsporten, men etter at han som yngre jobbet på Vikingmuseet i Lofoten sammen med daglig leder Terje Bø, ble travhesten en viktig del av livet. Jeg startet jo opp med at jeg fikk låne en nordlandshest hos han Terje Bø da. Og etter hvert så jobbet jeg litt om sommeren på Vikingmuseet med. Og han har jo også holdt på med trav og det, og liksom snakket mye om trav og... Nei, han har nok vært en viktig del for at jeg startet opp med det her. Han hjelper meg å skaffe en kalvlostraver, en sitte Valle Edvin. Så begynte vi å trene, og fikk jeg høre det at han hadde gått travløp tidligere. Og startet i prøveløp og klarte det, og så startet vi han i løp da, etter hvert. Det betyr jo veldig mye. Sigmund er jo en kjent profil i avisene og media i Lofoten, sånn at det er veldig positivt for travsporten i Lofoten at vi har han Sigmund og de her unge folkene. Hvordan ser du på han som kusk? Jeg synes han er begynt å bli ganske god, altså. Han er jo et tenkende vesen, så han analyserer nok både etter løpet og har en strategi før løpet om hvordan han skal kjøre. Det ser ut som han begynner å fortelle. Det handler om hestekrefter nesten hele døgnet, både gjennom jobben og de firbente. Ja, jeg jobber på Scania som lastebilmekaniker på dagtid. Og så er man ferdig der, og så er det rett i stallen og holder på der til kvelden. Mekke lastebil, og så mekke hest etterpå. Mekke hest etterpå. Jobben først, men travsporten er en lidenskap med tilhørende drømmer. Drømmen er jo det, og som jeg så som et mål, det er jo å få kjøre i NM for amatører. Og så hadde det vært veldig artig å få kjørt et løp på Bjerke. Det hadde vært artig. Ja, men det bør jo være innenfor rekkevidde å få til det. Håper det.